dere skal få muligheten til å lage en stor norsk spillefilm. Hva skal den handle om? Jeg har alltid hatt en elsk for sånne psykologiske thrillere. Noe med noe mentalsykehus og litt sånn små creepy greier. Hvem treffer vi der? Vi treffer en mann I 30-årene som pleier. Og så han vilt forelsket I en av pasientene. Ok, hva sier han til pasienten når han finner ut at han forelsket? Nei, det så galt på så mange måter. Men samtidig føles det så riktig. Jeg kan ikke gjøre dette. Vi må ta det på utsiden. Hvordan det han får pasienten på utsiden? Nå har liksom hele historien bygget seg opp på at han at det hun som pasienten og ditt og datt. Men så kommer det når han prøver å få henne ut, så viser det seg at oi, shit, det han som pasienten. Oi, twisty twist! Ja, ja, ja. Ok. Hva sier seeren I kinosalen når den twisten kommer? Så kult! Så kult! Men hvordan det man oppdager at det han pleieren som gal? På et eller annet tidspunkt at han låser seg noe sende. Og kanskje... Hva sier han til noe da? At nå skal vi ut. Vi skal ut. Vi skal ut. Det ikke utsiden, det bare her. Og så ler det. Så ler jeg litt sånn ond latter. Ja, jeg hører ond latter. Og så på et eller annet tidspunkt så det... Så liksom, kan du liksom dytte den inn til veggen eller noe. Og så blir den veggen plutselig en annen sånn seng, du vet, som man binder I. Sånne. Så plutselig ligger han der og bare... Ja. Men så skjer det jo noe dramatisk I denne filmen. Hva skjer? Ja, og så det sånn den enda en klassiker hvor man våkner opp, og så alt bare en drøm, og så det egentlig kona hans, og så har de barn og sånn. Oi! Hva sier han når han våkner da? Ja, det den der... Oi, shit, det var bare en drøm. Hva sier kona? Det frokost. Men så kommer det enda en twist! Hva den? Jeg håper ikke det skal lage denne filmen der. Ok, så begynner alt på nytt på en sånn loop, ikke sant? Hvor han på det sykehuset, og så lever han I virkeligheten hvor damen pasienten. Og så våkner han opp fra det igjen, så våkner han opp I drømmen sin igjen. Da må jeg bare spørre til slutt, hva heter denne filmen? Drøm deg psyko. Drøm deg psyko. Nydelig, tusen takk. Plutselig så kommer du på kino, en kino nær deg. Ja, det håper jeg.